Det har vært noen som har hatt en litt uheldig landing her. Katavi nasjonalpark hadde en ganske skuffende start. Vi fikk ikke akkurat følelsen av en nasjonalpark, men det skulle bli mye, mye bedre. Hello! Thank you! Thank you! Det utrolige er at flodhestene har sine faste plasser i dette gjørmebadet, og du skal være veldig forsiktig med å prøve å finne deg en ny plass. Nå er det noe som blir sur der. Ja. Da er det mulig at naboen begynner å protestere. Nå går du for mye rundt om på stranda uten solfaktorbeskyttelse, så kan det være fare for at du blir solbrent, så da er det godt med et skikkelig gjørmebad. Perfekt. Det var jo som bestilt. Som bestilt. Wait a second, just see what the crocodile does. Som vanlig, ikke noe. This is the light one.